oi, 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 oi. Det er voksen, vet du. Nice. Jeg er jo dårlig i denne hånda, så nå får vi bruke den gode gamle metoden. Sorry, Mac. Jeg vil ikke ha så mye fisk på denne hansken. Den var fresk i denne, altså. Endelig ble det min tur. Check that one! Yes, så sitter vi her under et grantre i ly for regn, men kanskje mest vind. Nå har vi endelig kommet til Lac Mintu, prøver å komme oss over. I går gikk det ganske bra, kom et godt stykke. I dag er det verre. Det ble i hvert fall de store bølger og litt skjev vind. Så nå sitter vi og venter på at vinden skal dreie mot sør-vest, så er det kanskje håp. Vi har tatt en stopp ute på Lake Mintu. Vi er så kalde, spesielt på beina, så har vi hatt noen løpeturer. Vi vurderer hva vi skal gjøre videre. Vi er på vei over Lac Mintu. Det er så sykt kaldt. Vi er så kalde. Nå måtte vi stoppe padlingen bare for å hoppe litt rundt og prøve å få litt varme i beina igjen. Det er steik ikke lett. Det blåser som bare fyr på der. Jeg bruker båten litt seil. Og jeg padda. Beina. Det blir så kaldt.
nå står vi ved starten av Leaf River. Det betyr at vi har kommet oss forbi Loch Aquinto, og tredje del av reisen starter. Det er glatte svaberg på Loch Minto. Error, feil. I starten på Leaf er vi faktisk. Det er glatte svaberg her også. Det fikk jeg dessverre erfare. Plask uti, så lang jeg var. Utrolig klønete. Så nå prøver vi å tørke da. Mens det bøtter ned ute, så det tørker jo selvfølgelig ikke det her. Litt tidlig kveld.
Fantastisk. Den retningen der skal vi. Og ut her kommer en elv som jeg ikke husker helt navnet på. Og herfra kommer vi. Nå er vi kommet godt i gang med Leaf River. Den turen her består egentlig av 3 deler. Først er da opp fra Hudson Bay og til vannet. Nei, helt feil. Helt til Lake Minto. Der er det lange bæringer. Det er fra vann til vann. Og noe helt annet enn det som venter når man da kommer til Lac Minto. For der er det jo da en svær innsjø som man da skal over. Så første del er da fram til Lac Minto, og så er det andre del som da er selve Lac Minto. Og da er det jo, det som gjelder da, er jo egentlig å komme seg over i forhold til motvind og store bølger og større sjø da. Det er mer dilemma der. Og så er det del 3. Og da, det er jo det vi er i ferd med å starte med nå. Og det er jo da elv, altså Leaf River, som er den absolutt lengste delen på denne turen over Ungava. Og det blir spennende. Det blir jo stryk og lange partier som ikke minner om elv i det hele tatt, men som er breie og nesten som innsjøer, men det verste av det er vi ferdig med nå. Så det blir spennende fremover. Vi brukte ganske nøyaktig 2 uker fra Hudson Bay til Lac Minto. Normalt sett så hadde vi ikke trengt å bruke så lang tid, men vi hadde forferdelig mye uvær og tåke og regn og motvind og alt for sterk medvind og sånne ting. Men det brukte vi i hvert fall da, 2 uker. Og så ser vi nå at vi kommer til å bruke 7 dager over Lac Minto. Og det er egentlig litt over Lac Minto. Det er fram til Welcome Rapids, som er egentlig et lite stykke inn i Leaf River da. Fra Welcome Rapids har vi 14 dager til rådighet. Og det burde holde. Blackfly, sier du? Har ikke sett dem. Nei. Fytter dette. I stedet diskvalifisere seg selv bare på grunn av inntekter. Så jeg vet ikke om man får det med, men blackflies
helt sinnssykt. Det er sånn at vi savner myggen, faktisk. Den er nydelig i forhold til greiene her. Jeg tror det er på dag 19. Vi nærmer oss i hvert fall Welcome Rapids. Dit kommer vi i morgen.